Ja, hej dit. God kväll. Välkommen till sista möte i ungdomsstundene. Kvartersmöte och ja, Deltas Utgörsmång och ja, vi får alltså börja mötet vid Torgmånssamkom. Den första vi här i värsta. Det som det kan, vi fast att tacka sig här och tack. Vår konge och god, hans dag är värre.
menn er mer og kvinner vi tømmer. Hans nøye værer og jæver. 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 Sig Ja, vi tar oss som blandar sanger i kvöld, sinter av tassvidliga ungdomsmöten, men eisne evangelist, så tog jag det sinter vidare. Så er det några lösningar. I kväll kommer så jag kan just rapsen att tala ett lockare. Och måndagen är så från klockan 16 till 18:15 är så slush och är att det bötten från 15 till kända flock. Så är bönan med klockan 20. Och torsdagen är så fritøya arbete från klockan 16:15 till 19. Betesta går det klockan 20. Så det är mycket där, tar jag mammekafé från klockan 11 till 13. Här småbötterna mammor kommer samman till honaprat och till en dräckamon. Och uppbyggarmöte är klockan 20. Här kommer jag kan just rapsen och istället hela lockare. Höstdagen från klockan 12 till 12 är kaféen öppen och klockan 20 är så ondagsmöte. Och åpehus är så lejarkvället klockan 21. Så det kommer en lösning från äldre hona. Hona lät vara i Bethesda nu mikdagen 13 november klockan 15. Det är Jonas Gården som kommer att hålla om sin uppväxter norr i Trötlanes. Och nu är det stundar till jævla för att Sejans hankar att sätta sin dama vid någon jävla löven. Så det kommer en lösning om att det var kvinnomöte frutjadagen klockan 20. Här ävne är kvinnor i Bibeln. Och Lydia Petersen för att ta sig om Maria med vår Jesus. Och så har vi det glädje att det var döper i kväll. Det är 3 år gamla herre Kristin Herason Hammer och vi döpter. Han är son till Hera och Rose Hammer. Han är en gröjan vittnesbord om sin frälsare. Så det är inte hindras för att han blir döpter i kväll. Ja, jeg skulle så også lyse at møte vi strømt av evr.fo og til lunsja vi lagt av på testa.fo og av Facebook, så innan jeg kommer testa. Så skal jeg begynne møte i bøn halvtid. Omløsning. Kære Marsjeier, takk for det som vi har haft. Takk for at vi kunne vakna etter morgen og nei til meg nødt til det kære feier. Takk for at du sendte sånn at dødja for åkken kære feier. Bare be for møte noen at møte skal
du ska vara fokuset och du måste vara vi att landa gör kaffe till vi och ja, amen. Trust i hjärtan hon har god röstan upp från dig så döper det till namn Färsens, Sonarens och Heliga Andans. tala ved fra Ekman Just, så får vi synge en sang, endurfødt.
kvöld. Jeg husker jeg begynner vi å vise noen mynter og fortelle oss vise synder fra arbeidet og lykke til å bruke det som synder bakgrunn til. Jeg får ta som her hver første. Og som jeg vil det være så ruktig så viktig, nei, man hukte etter sånne 4 evner som er tidsen opp, høstkveld, frutjerkveld, leierkveld, sånne kveld. Til hver er du, hver gjør du, hver sars du, hver først du. Det er som unge jeg vil ta seg om. De hukser om det som høymeren, de var best å snakke om, det hva får jeg? Hva får jeg for det? Hva til måneder, hva får jeg vet det? Og det som det unge, det unge ångenes tekstene, hva først du? Hva er du? Hva gjør du? Hva sars du? Hva først du? Det fokuserer på god, og større god så det som god ikke. Ikke hva vi får. Og det går videre at blir løy vi. At det dreier seg om Herren, og ikke om okken. Så vi blir alltid bare å vise noen mynter, bare det fra sommer. Vi bare de som ikke kjenner meg klakskinger, for alltid være klakskinger. Du kan ta klakskingen, klaksvigskingen, ur klaksvigen, men du kan ikke klaksvigen, ur klakskingen. Men jeg har bodd utenlandet siden i 76. Jeg bodd 20 år i USA. Så bodd 3 år av Filipsøkene. Siste nesten 6 år nå har vi bodd i Italien. Men arbeidet kommer altså knyttet til Filipsøkene. Og feriøse midtelen røyne være 30 måneder om året her med løy av Filipsøkene. Og så resten av arbeidet gjørs ved at heldig, så får jeg satt fram. Men vi brukte nekvar på at omsette skriftene til et mal, noen av Filipsøkene, og et målbog, mal, lett å minnes, også målbåerne, og det legger et G at det er målbog, så det målbog, og det faktisk vi arbeider vi. Og ta omsetningen Leo, og at her en mynd som anker sendte meg, her bibler vi har sendt der utlandet bygd, jeg anker til bygdene, jeg kjenner anker til bygdene, men det finnes jo årene nå, og det er omsett for deg, og her der til slik pappersen her point, der jo pappersen her point, og der av vi ut til denne bygd, og året for ut, spennende gjør det. Det var det, ja. Neste mynden, her jeg var en luttler i Ødj, i sommer, og vi skulle jo alltid færre i rom, det var jo sånn en tutsi sånne eier, det var lenge turer å genka, og ikke at jeg fortjeler henne bedre på seg for meg. Jeg har teltene, så jeg må skilte på det. Jeg tar ikke bare i teltene og alt det. Altså. Men det er rett og primitivt. Jeg minns øyne av nottene at det var et rævlig floer i korset, og floene til et slags termitter. Det kommer bare kveld, det var alt var floer. Altså, det var altså, det er alle stedene, og det var bare 8 gjør, og det var slippet seg under floene etter. Man bor som, sveven som skurer, under floen det sista som jag sa Arne slakte var en liten råtta för denna Jörnsar. Så får man sin rep på man. Jag vaknade i morgon efter och hönor gick runt om sången när och det floen där som var det natten. Spännande det. Jag är drunkren här i helt andra mynden här öliga fett. Han är ordentligt drunker. Jag kyrstan vänder in ut och åter fram och snö. Han är öliga stolt. Han driver rottna själva. Og at her så fra en ærere, her som vi arbeider, vi hjelper omsetteren til så mye lengt vekk. Vi flikker inn her i helikopteren, vi spilte noen skån her, og lengt, det er lengt oppi, og nesten mynden er der inne i bygden her på her som vi arbeider. Og her arbeider, hva er en omsetter som heter Jonathan Enskon, og som sagt, han er ikke øyelig glad på at han spiller komedie her på en, men jeg vil arbeide ved en jøkken tilfære så, og spennende arbeid da. Og så, det er sørste mynden, det er av møtene i bønnerbygdene, og det var på grunn av her, det er så som akkurat livet omsett og klars. Det er første ferie til å lese til skriftbrådene, ja. Vi minns ikke hva det er brøvene som de leser her på. Det er første ferie til jeg finner det. Og det her så, hvordan gjør man at det er video? Hvordan spiller det her?
Att här är hade typiskt alltså här button i have inte det är som det bladde över här för button i have inte det hade inte helt spel där telefoner det här. Det spela ut ordentligt. Och så hade det typiskt eftermiddag här på inte och ta i varje under byggt så så i omsättaren till bygden det var en Dave Gent i bygden. Och hon hej omsen hej last till agentna det var mal. Så en last för äldre än det var mal. Men agentna som annars är totalt utanför allt. Nu hon vi ötlon och spalti och hon är så här och helt öliga fikt och gus inte konan kom in. Och gus inte agentna som annars är utanför och mitt i rakan har ötlon. Och jag var så imponerad av att du höjlat in till. Jag fann här gus hon luste med att det var mal, ja. Hon säger så att det släck fitt alltså. Det är gott skott av vidare som har fast en middag själva då. Så är här det kommer att det tror jag det. Ja. Jag också är be här Arne för tos evne be här att komma upp. Och så be för någon och vi som sank går be för någon och be Herrens säkning för någon till tusen det kör framman och Herren vill säkna han. Och detta här är en gåva som Herren har givit sankon i Betesda. Og vi tenker at vi er for der og kom på. Og Herren vil signa han. Og vi vet at han får en signing og en signing til Betesda. Herre, vi takker deg snakk for Herre, vi takker deg snakk for at han giver lov til tøyen, lov til tøyen. Herre, vi takker deg for hvordan vi ja, altså signingen han Herre, og bare se han det vikskiftet og spalt gitar og jeg takker deg for det store stig som han tidser nå. Og be at du vil hjelpe hon alla tøyene fram, altså, ja, gjenga fram ut her, og mer lære at gå skauer til verst, og mer bli vekk ut her. Be av forsikring tøyene iver han her, og bruk han av en særlig hatt. Be her sankom, gjøre stenn vi her. Jesu navn. Amen. Okay, så færre vi til her også our anna PowerPoint her. Också ösne ta här vi mal och så är det bara helt fantastiskt spännande arbete vi och då så just kväll det var ju knäcka ting väl här just kväll men så här regn över uppe här och tvattla och så och men också det tar som ett här mal det var ju knäcka man ska göra vid här och ta som mal till att i familjen kommer också alltså but nu och konan det blev öliga spänter på mal så tror liksom aj nu fer det en gång där och så får man svär sån och så helt man okej nu får man någon annan som man kan ta så med här så öliga spännande som det mal som man så öliga spänter på shoulder och ingen annan drömmer lust efter det så är för halt jag fortälja det är inom allt det fantastiskt spännande och han lustar öliga väl efter falkalir och allt det och så säger han till fantastiskt att det hon sa Så vi får ikke noe mer innan her, vi maler jo alt det her, og så fører vi til evne i kveld. Han har målningen der. Målningen øyter Dominic Kuvatis. At latungst, og onker spyr kanskje to, altså du latungst, nei, men du er googla, så. Det at det her Dominic Kuvatis, det er mest Herre, hver ferstu. Nei, evne i kveld, hver ferstu. Domino Quatis. En mynd som en italiener maler i lengt etter 1500-tallet og mynden henger omkring kjent om museet i Listasavn i London. Og skal vi bruke bergløsning sen, eller lærer seg det Men mynden lyser hver i Peters stender her. Og det er bygd av en søve som ikke i Bibelen, det er en sånn slags søgn. Men søven at Peter var i Rom, og han visste myndløgene var etter honom. Da skulle gjøre enda honom. Han flyttet ur Rom, og han var Appia vennen som ligger for sår ur Rom. Og han går med seg, og han flytter, og han vekker. Han bencher fire, at han vet å gå om grunden, at hvis han ikke flytter, så vil han fenge over, og så vil han drypen. Og som han så i flytter, nå ser han Herren komme gengande imot seg her,
Og han kommer berende en kross, og tar det Peter sier vi Herren, Domine Coatis. Herre, hva først du? Og Herren sier, fer til Rom, jeg var krossfest rett. Og ta gongt opp for Peter, man for att. Han får innat i Rom, og enda i vi var krossfest. Hva først du? Hva du i kvöld? Du fluttet undan Herren någon? Eller held du til at du kan slukke som genga til en egne løyer eller vil du fylle Herren? Jeg minnes da i Vikingens skola, Arne vi skulle fære ut til, og jeg har totalt mismøt, og akkurat altså nei, jeg meg gjøre oss, helt sikkert, for en lengan tur per genga. Og jeg minnes vi var ute i landet noen, det var augustmåned, og en gengande, og jeg sa marskene, det var ikke Arne der skulle heste, og det var kvitt der. Og det som Herren sier ved meg, Jengust, marskene en kvitt der til heste. Jeg må si hvordan du føler det, jeg må si hvordan kjetter eller skuffer eller hva det skal være, til heste marsjene kvitt til heste. Og då nei, altså fortsett. Vad som är så spännande vi alltså i arbetsjocken hade är man arbetar vi neckvon jag kommer fortalt brukt allt kvalitet jag fortalt så men man arbetar så neck så neckvon folk som man ser alltså firmenten och att ta det igen jetla det börjar hända vägen och det går så inte till det blir inte gänga så rejält jetla man arbetar med Ola Gramma Neckvar han fortäller för att han kom till filmsökaren han arbeider i Losle vi en fellesskap, altså vi New Tribes, og det er nekket trooper vi har bant. Og tid til det kan være øyelig tungt i en samkommet, ja. Vi får alt det sjåa sammen, og altså ja. Til ikke samborgene vi altså. Det er marsjen, ja. Og Ole som løyer, han fikk, ja, nekk om han i seg, altså. Han sier, øyne for det var så tungt, han får också en gängande och en buss kom. Han säger, vad ska jag leipar för den bussen? Alltså. Det var så tungt, alltså orskar inte långt. Och det kunde vara så lätt till honom att bara för att låsa finns ju en flotta samkom kan det vara alltså samkom löjaren eller en slä och så då. Men nej, han fortsätter. Men så är Lisse Ragnar de flotte en big length eller så. Og så begynte hon at han hadde holdt en rævligere høypointer. Altså ikke bare høypointer, men det var brutalt altså. Det var så lett å ta en bergivest. Men det fortsetter. Og det er det legender i middelen kan jeg folk ikke, det er folk som arbeider sammen. Ja, og vi kunne fortsette, nekk på noen dømer og nøysene. Men at fortsette, hver først du? Først du bare så till att det inte tog med mer eller orska mer eller förnärmar lockshort och så just du eller blev du vi att gänga och det citat som damer så öliga väl att ett andaliga löve okej så penna på purpjador skriv också ner och mön skriv där ner okej ett andaliga löve ett längt ludne av sommeloj det ett andaliga löve ett längt ludne av som loj. Och en konsulent som hjälpte mig det för hållt vi att omsätta. Han säger att omsätta arbete för att göra livet. Det att du arbetar tar ett klappa för dig. Du fortsätter till det ger en päta klappa för dig. Och du fortsätter till det glömt att du kan du gest. Och det läs känna det långt och du fortsätter till arbete livet. Så det att halta av. Det är så rävliga när folk som börjar. Det är så rävliga när folk som gäster till vilja vi men så stäcker det. Onkel spurte en gamla man och en gamla trooper och för man fortäljer om hur det är där Herren kallar ut av missionsmarscherna och han säger spyr mig det. Vi var så rävliga när sånt där. Spyr mig helt vad det är som är hjälpt mig att halta av. Det är det som gör månen. Till att fortsätta att man överhöver inte timmar långt, att man överhöver inte orskar långt, att man överhöver inte man värdig långt, att man
allt vi ikke ganga gale. Ta allikevel er fortsett. Og da man kjenner seg som en kraftig en hyklare vi kommer og møte, da man kjenner seg som, altså, man kjenner som man er samkomlig, en skam av fortsett, man fortjener alltid, alt er mulig kjensler, da. Da man ikke orsker syne i nøkron, altså, det er kjent, høyre, det kan så søvne om presten som, det var leie søvne, samme ikke. Det var en punchline først. Det var mamma som vakte sonen og sier, gå nu sondag, det var kyrkje nu. Han nei, du er kyrkje. Jo, gå, det var kyrkje. Nei, du er ikke kyrkje. Så atter fram og så sier han, vet du hva? Ok, gjør meg 2 grunn for hvor jeg skal for kyrkje. Mamma sier, gå, det var 4, for det neste, det var prester. Jeg fortsetter, ta meg ikke tog med langs, ta meg ikke orsker langs, ta meg ikke vil langs. Hva er først? Kvatis, og et annet som er dans veldig flott ved disse myndene, han som maler disse myndene, ta maler han først. Ta maler han, Peter, han stod oppratter, så jeg sa. Og særlig hvordan han bøkt seg her på en, han bøkt hukar. Han kom fram för Kristus och det vi det regn toss med jar att komma fram för Herren att ta budget och ta färg och ner knö ta budget och minns också det att allt som färg och ner knöna gott för oss. Tack så rävligt du. Det kan bli en fiasko, det kan bli färd att ner knöna så det gott för. Och ett annat som är flott i mynden här är att de allra flesta myndena från dessa tøyene, alltså Jesus ut som en kona vid käka, alltså de är så rävliga femininer. Han lyser en robusta standmynd, eller en mynd av Kristus. Till Kristus han robust över. Och han helt av som löj. Och hade det som Herren har kallat lagen till att länk luddne av som löj. Da jeg var døpt, og nekva ting var døpt, så sunget alt denne sangen her. Minns det han? Nyr i dalen, Jesus færdig vi tær. Blommerna her veksa, blommerna her veksa, kjeltan frukt renner her, feien vil kvæt, fylgja her du færs med frelsare, luja her og virka fyrir kronene, så nylei fylgje, Jesus der fylgje, hver som helst, nær som helst, jeg vil fylgje her, fylgje, Jesus der fylgje, hver som helst du løyer vil fylgje her, nyr i dalen etter Jesus ferie, så stormer susar og ikke iltsager med, oi øttest i bers løyter framat her, oi misse møte bers tu nær, nyr i dalen etter oppa fjallet høgt, gonger du best undan, Herre, så alt godt. Trygg du vel til føra kanst med etter løsens løy, så glæver genga kan av, hva står det her? Av stora løy? Ha? Og stora løy. Og stora, oi. Ja, ok. Har veltet, ha? At det fylgja, og komme at han av og fylgja Herren. Det størst, det spennende, og jeg tror det er så krevjent. Vi kjenner ødelsversene som, altså vi finner det i Matteus, vi finner det i Marskos, vi finner det i Lukas, og i Matteus leser vi det, ta seg Jesus, vi lærer sånne skjønner, vil onker kvæt, komma, 18 av mer. Hva må han gjøre? Han må avnokta seg selv, og ta opp krossøyn, og fylgja mer. Og han kallar i folk i tilsyns i Marskos, og øysene lærer sånne skjønner, og sier vi deg, han vil komme at av mer, men avnokta seg selv, og ta opp krossøyn, og kvæt, fylgja mer. Lukas sier, og han sier vi adler, vil onker komme at av mer, men han avnokta seg selv, og daglig ta opp krossøyn, og fylgja mer. Her færer vi om, det ikke et avnokta til åtte eller annet. Det ikke at jeg får avnokta meg selv, at det ikke er til, men det er avnokta se selv. Det tar vi leta det min æra, mine dreymar, det som leta færa, og fylgje honom, og være krossfest i honom. Det er ikke først en mann som henger under krosset, og spør seg, du, hva for gjør morgen?
krossfester. Og det at fylgje herran. At avnakt seg selv. Onker sier kanskje, ja, morska, det her øyla godt for nøke folk. Onker kanskje så onker som eika andalir, onker som eika et landa. Men ikke? Matteus 16 sier han, da sier Jesus vi lærersvenner sine. Ok, ja, så hadde han sånn eika, så ok. Men så for Marskos, så sier han, og han kallar i folkje til søyn, og også lærersvenner. Men så er ikke bare lærersvenner, også en folkje. Så først Lukas, så sier han, og han sier hva? Han sier vi atler. Et lødlokk. Det er ikke teater en elita som så rævlig ivergiven, og så resten kan gjøre det jeg vilja. Nei, jeg fylgja mersker at takk opp krossen, avnakta seg sjálvan, og så fylgja herran. Ser jeg dit? Så Lukas, Nudje, Kjealtrus. Her leser vi om trudja menn som Jesus møtte. Vers 3 sier, som tar nu helt ferna fram, sier øyn vi han, jeg skal fylgja der, Herre, kvær du så først. Jesus svarer i honom, rever av håler og foklar himmelsens røyer, men menneskesåner har ikke til at han kan hettla høtten og ned. Han sier vi en annan, fylg mer, men han svarer, Herre, løyv mer fyrst, for å gjøre feir. Da sier han vi han, let inn i deg gjøre sin i deg, men for to av sted og ber bo om rujtje gods. Oppa etter en annan sier, Herre, jeg vil fylgja til her, men løyv mer fyrst, at sier tøymon, farvel her høyma vi hus. Da svarer Jesus, ånden legger hånden av plekve, og hykker at romse høskar til rujtje gods. At det var så galt i ødlen strim månen var at tør så fyrst med sjálvan, og at som så taler han det her det er sikkert i vers 9, han sier, Herren sier fyllt mer, han svarer løyv, og så sier han hva? Mer fyrst. Mer fyrst. Ja, jeg skal fære, men jeg må ikke fyrst, mer fyrst, løyv mer fyrst. Jeg tror ikke at altså, ja, altså, løy mer fyrst. Nok ting som jeg må få på plass visst sjálfur. Og så kan jeg være fylgja der. Nei. Han sier, fylg mer point nu. Og onker sier, ja, men rævlig ekkesel, han sier, men jeg vil slippe hjemme og bære, han sier, løy mer for å gjøre feir, og kanskje sjálvande. Men det ligger i sånn her, det er omkyldninger, det er ivedrivet, ja. Altså her at jag får ha mig göra färger där mest vad man boja alltså för boja till pappa i färgen och så kan det komma fylja det. Jag kan inte komma fylja det på nu. Och ta i hinsid här att det har man för sig att han har farväl för att det är alltså det var omkyldningar, ja. Och omkyldningar tog man vill inte fylja Herren. Ser det? Och det som vi tar om här i Møyre enn bare, jeg tar som til at for husen trupar, det er jo større tørver. Hvis du hykker at Tim sitter her, Tim og jeg, og hvis Ragnar var her i Øysene, og jeg kvann der, så tar som vi New Tribes. Hva skal Felix nevne jeg noten der? Det er lyttes når jeg har det her, og det er grått. Det er godt å finne nytt folk. Det er lengst siden nå, etter hånden, at jeg får full time, som sier ur på testen. Det er veldig fantastisk hvis vi har røst opp kvinner og menn ursankomne som så fører. Ikke for små at jeg må for noen måneder, ikke det, men to som her er for liv. Simpelthen, affære og ja. Og sjående, altså alltid væren til tåsjum til at du åretøysene sier ikke for å si at ei og darene er enda gjerne, altså det er så spennende at det er lengt vekk og så da. Men allikevel, vi herren er sikna samkomna så negv, at det er ikke ordentlig rett at ungen unger i så negv var ikke færd. Det er akkur som ikke ordentlig rett. Så kanskje det er tog, jeg vet ikke hvor det er som, men marsjen er en kvitter. Her negv vettre gjør. Tid de fleste av døgnet hørst om et kjallvann, det er hørst om OM. Ja. OM stender for Operation Mobilization.
to mobilize, det mestir at mobilisera, at sauna folk, manna folk, få folk få folk, altså verksetan på en eller annen måte, ja. Til at man får negg folk i gang, det at mobilisera. Og man mestir at negva samt kommer til å være. Altså, det som sier på hentemåten, det vel møbelere, det stolar og talarstolar og alt, det vel møbelere, eller som kan si, det er veldig før som sier at det vel møbeliserer, men det ikke vel mobiliserer. For det at, og altså, sank om man øyre være en sendingar, stående, kan vi sende folk ut. Og, ja, til en tørrfyrt, ok? Så, hvis jeg har en tale til kveld, lust etter noen, og videre hva Herren vil, vet du, og det er ikke slatt, det er ikke slatt. Sonny og Peter Hansen i Ny-Guinea har arbeidet sammen nekvar i Ny-Guinea, og det var rævligt at jeg gitt at det byrja. Det var alt vært, det var trutja familier, altså Peter altså, og Rakel, og så Sonny og Julia, og så en annen tjon. Det flott inn, altså ringte å komme til, og så ble det sjuk, og det første, Peter fortalte det første som det gjør det, arbeid som det gjør det, at man hadde flott inn i stammen. Da måtte grave en lille grøv, og en kona den tredje til Kidjon, hun miste baden, miste hans foster. Og det kunne være så lett, at jeg pakket sammen, så jeg visste at det er forferdelig. Det er for... nei, det er fortsatt. Det er fortsatt. Og det er det som Herren har kallet noen til. Ikke til at det er først i misjon, så det er derfor det er godt at det hjelper der hvor jeg er løven og så, det er parster av løgn, men at du først, og til det, du først, og du er færs. Ok? Og vi vet hva hender vi lærer så innom, at det tar alle, det bor jo i Galilea, det blir alle nærkvarnør, og det er alt godt og alt det. Så kom Herren opp i myndene, og tar bare, og tar sender ut. Ja. Vi sunger sundagsskolen oppa tindar, tjøkne daler. Hvordan er det nå? Jeg heier det på nok stedet. Oppa tindar, tjøkne daler. Jeg vil fære her Herren løye med. Begynner nå, jeg har det på nok stedet. Ja. Oppa tindar, tjøkne daler. Jeg vil fylke her Jesus løyer med. Jeg vil fære her han løyer. Jeg vil fylke her han løyer med. Så vi sunker hans hansen nå. Og vi visste ikke hvordan høyer nekvar som tintene for å være. Vi visste slett ikke hvordan djuper nekvar som dalene for å være. Hvordan mister det for å være. Men vi sunker at jeg vil fære her til løyer med. Ja? Og synger til hans hansen langer. Ja? Altså, er du vi her enn? Herren kattler åkken av fylke honom. Oppa tintene der. Nyrjøgn dalene der. Og jeg fylgjer honom, og lengt luttene, som jeg sier, det kristne liv er lengt luttene, av som lov. Jeg har slett ikke hørt hva klokka er, hvordan er livet, og hva altså, nærmere livet, nødje seg dit. Ok. Det er ungefær øyne til nå til Johannes 2, 2 og 4. Eller 2 hade faktisk hatt skøft det, men sen gjør det røy 3 og 4. For honom sier Jesus, leter doravakten opp og seieren har rødt hans, og han råper seisøen vid navnet og løyer han ut. Da han så hever løtt atlan seisøen, gonger han undan honom, og seieren fylgjer honom, tog han kjenner rødt herras. Jeg fylgjer herran, det ja, at fylgjer herran, det fer her som han fer, ja. Ser jeg dit? Hudson Taylor, han sier øynefer at Herren har sagt til meg, fortalt meg, han hadde hatt til Kina. Han spørs meg om hva visser. Ser jeg dit? Det er ikke at Herren sender lengt ut her på en, og så er det ønsom altså. Nei, han sier i Matteus 28, kanskje, at det er ferdig, og du gjør folk som lærer sånne måneder, og du. Jeg skal vite om alle det er, lykke til enda tøyere. Send i høyre anden, så høyre anden kunne bli åkken, og Hellig Anden kommer vi og forbi oss. Ok? At færa
at fylgja. At fylgja Herren her som Herren vera. Hei, sier min, høyre rødt mina, og han fylgjer mer. Og så hva det ligger i her var fylgja, at vi leser at han sier her, Doravaktaren, han leder opp det der, til Hølle Anden. Hølle Anden har nu, han er kommet inn løyt ut, og han leder opp det der. Han gjør det mulig til å fylgja. Og i stedet for å være laster inne, nu kan du fylgja, du kan være vi hvor Doravaktaren er kommet, og han leder opp det der. Og et annet som gjør det mulig til å fylgja, er at du høyrer rødt hirans. Han er rødden som du omgår i hørst for, han er rødden som du omgår lagt mestis for. Du høyrer han nå, og han kattler. Og sier han høyrer rødden hans. Og ikke bare at han høyrer røddene, men han høyrer navnsøtt. Det er større måneder til å knapt igjen, du råper også navnet ikke der. Altså, altså. Og det er Herren. Han, ikke bare at han råper, han sier navnsøtt. At høyre navn okkara, til er fylgja. Og så, hvordan han løyer okkon ut om det hver vidvurdsig, hver ut om det hver vi, altså vi har noen ting som vi halda at hese tingene doe, men vi får ikke langere enn det. Og det at jeg enda i junglene, altså Arne, det er reallig merslet, og jeg er iverhøver ikke i høvkjent type. Minns jeg var i skola, vi var i en 6-8 dronje bo sammen som jeg bo. Tar vi alle råd øyla vel arbeid på bil, ikke noenlunde køyre bil. Tar vi ikke reallig nekke på at voja, og alle går utrøda menn. Ikke. De gjør det vel lese, men altså, tar vi alle som man sier gjør det til fromskavarløyva. Ikke øyne av dem enda i fromskavene. Det er nørdre. Altså, men til Herren, han løyer dere ut. Han teker dere ut om til hver og vit er fortrolig, ja? Han gjør dere oppgaver. Jeg minns i stammen i Østene hver, han som er arbeidsamme vi, han trekte tenn, og så skulle han fra sted, og han er lagt av en mann i bygdene at trekke tenn. Så funnet kjørt han, jeg hadde meg omgang til at det her er jeg ikke. Og så for arbeidsamme han fra sted, når vi ikke satt nå, det kommer stammen til meg og sier, hva skvatt? Det er for å drepe ham, hvis jeg ble trekke tenn, altså det blir au, altså det blir benjen, så blir au. Jeg skal lære til å trekke tenn, så tenk du ivers. Og ok, så han lærte meg å trekke tenn, og enda vi man trekte over 1000 tenn, altså det var så det er med det gakkast det, altså trekke tenn, altså det er slett i røver, ikke dodde kvarskjøtland. Jeg minns øyne for trekte en tonnkjønner og kone, hun var så rævlig av benjen, hun satt her, hun var bare pur. Og jeg omgav det ordentlig psykologi og sånn, kan man si. Jeg sier, vi skal ikke benjen. Jeg bare trodde jeg var opplevd at folk er døyd til å trekke den kjøtland. Ja. Men du blækar ut, og jeg tatt for røyner til han her, du blækar ut hui, alt mulig som du slett ikke heldig dors. Og du reist. Men til det høylig andre kommer fra meg, og Herren løyer okken, og han løyer okken kvært, han løyer okken ut om det som vi halda, at her skuld. Og ikke bare det, men han går grunnt av nok. Ok, vi er ikke pionerer, vi er ikke til vi færre. Han går grunnt av nok, og vi fylgjer bare. Og ja, og fylgjer, og så er det det at man kan kjenne rødt hans. Kjenne røddene, og han trøster okken, og han edger okken, og mens det rotsbøk, hver og i rott, for ut av ækren, ok? Så kommer hun høymatter, og hver mamma sier, du finner ikke alt det her, at det er realt for deg, rott tog for ikke å ta seg om hvordan det finner ikke. Hun får å ta seg om herra skorarens. Hun har møtt henne og forelsket seg igjen. Og det enda vil det giftast. Hatt mynden, ja. Ikke til at du først ut og hvordan du først ævrig og hvordan du først kjørst, men du først ut og fylger henne og du forelsker deg herra. At du lærer på en måte som kanskje ångat du kan lære for at finne glede i tøyna og i hånden. Hasångren sier, hver er dette som kommer ut ur øyemørsene, hattlande ser at brugga med søyna.
Og det at fylgje Herren. At oppleva gosse staurer og i Herren Ja, do i ønske, og det mislokka så nekv, og det så nekva skøyver om altså, grunnen for hvor man røyner gjør det som man gjør. Men Herren gjør det jøkken nok. Og han vil art, ok? Og så øyn lydel tanke rett, som alvarsamer og gripande og alt det til Herren. Det Herren ikke har nøyde av det. Det som han gjør, at han brytet. Og de evne som du helt at du har gjør Herren om, han tek det fra der. Det styrkene som du helt at du heier som gjør det, at du egner til det her, han tek det fra der. Minnes til øyemørkje. Faktisk, tist og ikke vatten. Så teker Moses, han teker sted, og han, hva gjør han for vatten? Han vet at vatten kommer til kletten. Han slår kletten, tak om vatten ut. Minnes det? Han ferdig gjør vi okkur. Han ville at vi skulle gjøre ta noen om vatten, og han slår okkur. Mens krukkene, det er jo Gideon, det er det ljøs i krukkene, og så skulle ljøset sko inn og forskrettja fortjene og alt det. Men hva skulle ta gjøre vi krukkene, så ljøset kunne sko inn ut? De måtte bråta krukkene. Jeg fylgje Herren a løyve Herren at bråtat. Mens da Jesus mette i de 5000, han fikk breie. Hva gjør det han breie? Han breita. A løyve Herren er bråtat. Du minns da Maria kom, hon salva i fødde Jesus, og hon så nærde salvene, rævlig og dyr salva og alt det her. Og hva gjør det Maria? Hun breit flaskene, så engen fyllte rom. Og det er det som Herren ikke gjør i oss. Hvor til han så herrer? Nei. Han vil at vi skulle avspekle han. Og høymer kan konsultere Kristus. Oi. Er det ikke størst? Han er herren. Hver først? Er det din egne løyer, eller vil du fylle hånden? Og høymer sier at det kan ikke gjøre det her. Nei, yes, du kanst fylle hånden, og du øyre fylle hånden. Det er løyv og iverfløv. Takk for. Ja. Større takk for talene. Ja. At det er virkelig godt oppbyggende å høre. Halt jeg selv, vi håper just det. Sida finnes ikke liggende godt på sjur. At noe som jeg snitt fyllt til meg enn jeg, at du er jeg ganske, og når jeg var ung, og just alt den her som vi skulle vite. Hver ferie nu, vi lever noen, vi skulle bestemme, og ja, det vil være størst for meg at huske at til Herren som løyer, til honom jeg skal fylke, og sige, som en sang vi får synge nå, han er nødt til å være sin til. Det er temasangren i understående, og han har sendt meg til en godstjeneste som gjørst han, og han har så sunnet hver kveld, og han er faktisk av Isaias 6, vers 8-8, og jeg får lykke å lese det her, så hvis du vil fylle vi, så kunne du bare stampe. Så kunne du bare slå opp det var Isaias 6, vers 8-8. Ta are og i Ussias konger døye, sa Herren, sida og i ekvelige høven hansette, og sløyv kapa hans herra fylte tempelet. Serafar stod rundan om han, 6 vantje hei kvør, vid 2 mån fjall til han anlite, vid 2 mån fjall til han føtterna, og vid 2 mån flei han. Og ta røpte kvør til annan, høylaver, høylaver, høylaver er Herren, god herskarana.
Öll jörden full av dårtansare. Grunden undan dårastøvnen skalv, ta I råpe ljøaie, og huset fylltes av røyk. Ta sier, voi mer, ta ute vi mer, tog mævor vi øren og vørren, og I bygve mitt og følge vi øren og følge vi øren og vørren. Og nu har vi eimunne se kongen, herran, god herskarene. Men ein seraf foran flei iver til mun, og I håndene hei han glå, som han vil klove hei tid av altaren. Vi henne nam han vi mun og sier, hikk, hett hevi nomme vi varrar tøyner, skiltune borster og bøtte for skintøyna. Så hørte jeg herran sia, hvem skal jeg senda, hver vil bæra bo fyrir okkon, og jeg sverre, her jeg, send meg. Og etter øsne bådskapen, så ta at jeg sier, her jeg, send meg at hver av okkon som hev tidsi mot Jon som har rockare, vi kunne alt være, og som sier, her jeg, send meg. Anken altså vi skulle ikke halte at vi skulle være ut hoppen og altså ta vi kjøver oss til god, så skal han nok få det rikka. Jeg vil bare være løtt i andan og jeg bare fyllt I honom. Og det tar god kan virke I kjøkken noen. Det ikke i kjøkken show, det bare han. Jeg vet daglig at jeg går på krossen og nok kjøkken show og leta han vekse i kjøkken. Og ja. Og vi synes jeg høylaver nok så ofte. Derfor det litt mest til, men jeg kjenner just det. Høylaver. Altså, ja, så jeg synes sangren passer ordentlig vel til versen, så det kan man ha i hodet med. To
tvær sanger afsat, og tann fyrre verur og god og best ungdomsmei mine. Vi tror vi at det sørste som går, så først ikke godskap i mer nytt.
för jag just och